balansere seg gjennom skreven i dag. Første dag i skogsfugljakta. Er du med, Oliver? Er du klar? Har du sett noen pip-pip, eller? Jeg er med på skogsfugljakt i dag. Godt vi hadde med hørselvern, sier jeg. Så fælt som det smeller. Og nå har vi rotet oss inn i et sånn der anti-ønskelig område med bæremeis. Så vi kåler litt. Men det er liksom kongler som er kult hittil, så vi får se da. Hvordan det arter seg. Men vi får lage en liten filmsnutt av det, sånn at røveren har noe å se på når han blir eldre og husker tilbake på sin første skogsfugljakt. Så da får vi se. Flott. Nå skal vi bortover der. Så får vi se da. Hvordan det blir. Jeg har sett noe. Jeg har sett ei orrhøne, men det rakk ikke vi så kjappe som vi er. Det er ikke akkurat den letteste oppakningen heller. Vi skal prøve litt til, og så ser vi. Prøv å få til en fuglesituasjon for minsten, så vi får knekt egget for første gang der også. Spennende minutter som venter foran oss nå. Fader, vi prater om det. Vi prater om det, Oliver. Og da skjer det. Fy fader, altså. Steiket så rått. Vi ser om vi finner den. Jeg har ikke vært borte enda. Lett av et kull her for oss nå. Åh. Vi ser. En smell rett ned. Her, fy fader, Oliver. Åh, tenk at vi skal få oppleve dette. Ja, ja, ja. Se pipene, Oliver. Fy fader, ass. Se pipene der. Her. Og vi panga pipene. Kan du se? Se pipene da. Ja. Det er så rått at vi kan oppleve det der, ass. Å, fy fader. Første turen og hadde opp et kull. Letta først en. Så lett er det tre. Så lett er det to. Og så rakk vi den siste da. Åh! Det var helt sjukt. Jeg er så glad, Oliver. Åh! Åh! Da var vi heldige. Da var vi heldige. Fikk vi en sjanse. Og den tok vi. Det ble det røy. Pappa nysser røya. Nysser røya. Det er så rått. Det er så rått. Og jeg er så glad vi kan oppleve dette. Åh, jeg er så glad vi kan oppleve dette. Det er så kult når ting bare klaffer, altså. Hæ? Når vi er ute sånn og ordner opp. Det må Nilsen til, vet du. Dette skal du ta over det. Åh. Vi trenger ikke noe mer fugler utover nå. Nå er vi fornøyd, vi. Vi har fått den ene opplevelsen vi trengte. Åh, så fin. Det er en flott røy. Det blåser fælt, da. Det er jo ikke akkurat... Ja, det letteste været.
Men de trøkker jo noe så sinnssykt, og de sitter, altså vi tråkket jo nesten på dem. Og så sto jeg med bæremeisen og snudde bæremeisen til, og liksom, se pipene, se pipene. Og så fikk han jo øye på dem da, så sier han, der, der, sier han. Ja, fint, pang. Og pappa ble litt ivrig, jeg beklager det, for da glemte vi å ta på... Ja, ja, vi glemte dem. Men det går fint. Tar igjen det. Og nå det litt niste og litt mat. Og så litt drikke. Og så får vi kose oss litt før vi tråkker videre. Åh. Åh, så deilig for oss. Åh, så deilig for oss. Det helt rått. Så flott ful. Nydelig, det nesten for gærlig å skyte dem, faktisk. Helt rått. Da var det bra, da. Da ble det en flott runde i skjeven, og har sett både rådyr og flere fugler, og så ble det med en hjem. Det en perfekt dag å få en jula opp kroppen litt med den bæremeisen, for det er jagge meg tungt, altså. Åh. Var det bra? Jeg vil si ha det. Ha det! Nei, nå jeg sliten. Tror du skal hjem og sove litt, ja. Tror jeg kvelden noen timer nå. Ja, men det ble bra. Knallflott. En fantastisk opplevelse, og det er absolutt bare å anbefale, altså. Det er beste medisin som finnes.